Hallo, jeg heter Tore, og jeg skal lese et dikt som min bror han Leif Inge Gabrielsen har skrevet. Diktet heter Tidlig en morgen. Foreldrene til ei jeg kjenner, har en hund og en katt som er venner. Og når kjellervinduet står på gløtt, drar katten inn døde dyr og levende dyr støtt. Denne gangen var det en måke i svime, som til slutt havnet i stuen denne morgentime. Katten skulle vise fangsten til husets hund, noe som vekket faren i huset fra hans blund. Måken skrik løs så nært at han måtte stå opp. I stuen så han hund og katt med hver sin labb på en skjelvende kropp. Han visste ikke om han skulle le eller gråte, da hvordan situasjonen oppsto var for han da en gåte. Enden var at måken fløy av sted, mens den ennå av sjokket le. Men moro hadde det like vel vært for katt og hund i denne tidlige morgenstund. Så er det et lite bilde med på den, ja. Så er det en måke som flyger av sted. Ja, takk.